Oi, fy faen! Det er du. Du kan ikke bare si seg at det er feil og wrong feil. Er det så feil? Jeg skulle kjenne igjen det for ingen stansk. Jeg skulle kjenne honom var som helst. Ja. Her sitter vi og äter hummer og pillar lite sådär. Men jeg har ventet så lenge at du kommer tilbake. Men du er veldig sen, vet du det? Gunnar. Penisor kan være veldig fin her i morgen. Ja, for helvete det. Vi samlade. Nu er det dags att knäcka piller. Är det dags att knäcka piller? Först måste vi hitta en sak som börjar med bokstaven P. Kidsen, vill ni veta hur man gör knäckpiller, eller? Ja, det är bra.